ISS Facility Services på Color Line stadion tilbyr Ålesunds mest særegne kurs, konferanse og selskapslokale. Stadion blir daglig brukt til trening og kamp, slik at du som leietaker blir en del av et levende og aktivt miljø. Vi har 11 ulike utleielokaler som egner seg fint til møte, kurs og konferanselokaler for 10-300 personer, og selskapslokaler for opp til 700 personer. Lokaler kan brukes enkeltvis eller samlet, tilpasset gruppas størrelse og behov. Ved alle typer arrangement tilbyr servering fra en rikholdig meny. Og vi har skjenkebevilgning med alle rettigheter. Legg ditt arrangement til Color Line stadion og la den pulserende stemningen sette sitt preg på deg og dine gjester. Vi kan også disponere flere lokaler som for eksempel Sparebanken Møre Arena, Atlanterhavsparken, og Fiskerimuseet. Ta kontakt for å diskutere mulige løsninger for ditt arrangement.